alle sammen. Velkommen tilbake til Språkkafé. Jeg heter Kristine, og I dag så skal vi snakke om å gi komplimenter og å hilse på norsk. Jeg kommer til å gå ut av rammen I et par minutter, og så kommer jeg straks tilbake. Velkommen tilbake. Nå har jeg gjort meg klar til å ha språkkafé med dere I dag. Og som jeg sa, så skal vi snakke om å hilse og komplimenter, og hvordan det gjøres på norsk, og hvordan dere gjør det. Men aller først så vil jeg bare at alle kanskje skal si en liten hilsen, si hei. Og hvis du har noen problemer med å høre meg eller se meg, så skriv det I kommentarfeltet, for det veldig viktig for oss. Jeg vet ikke om noen av dere var med I forrige uke, men da hadde vi litt problemer med å sette opp språkkafé I starten. Men nå har vi fått satt opp helt på nytt, med nytt kamera og mikrofon. Så derfor så jeg veldig nysgjerrig på hvordan dere opplever lyden, og hvordan dere opplever kvaliteten. Så kan vi jo starte. Hvis jeg kommer til å stå litt med mobilen min I hånden, rett og slett bare fordi jeg har lyst til å se deres kommentarer. Så noen ganger så kommer jeg til å lese opp fra denne, eller se om det noen nye som har sagt noe. Så, da kan vi jo egentlig bare begynne. Så, vi kan jo starte med å hilse. Hilse, hva betyr å hilse? Og hilse betyr jo hei og ha det, og så videre. Og det jo kanskje det mest brukte. Å si hei, hello, og ha det, altså goodbye. Men det finnes jo veldig mange måter å hilse på. Så jeg tenkte at vi gjerne kunne snakke litt om denne setningen. Hils fra meg. Hva betyr det? Hva betyr å hilse fra meg? Kan du hilse henne fra meg? Hils og si at. Det jo noe vi bruker på norsk, og jeg ikke helt sikker på om man kan si det på andre språk. Jeg vet ikke helt hvordan det fungerer. Det blir vel på engelsk så blir det jo kanskje en tell her I said hello, kanskje. På norsk så sier man I hvert fall hils fra meg.
Og det betyr jo si at jeg sa hei. Og siden jeg alltid synes at det så spennende å høre hvordan dere gjør det der hvor dere kommer fra, så lurer jeg på om noen kan skrive en lignende setning, hils fra meg, på sitt eget språk og fortelle meg hva det betyr. Har noen en egen måte å hilse på? For eksempel så det en lærer her på huset som fortalte meg at jeg ikke helt sikker på hvor hun kommer fra faktisk. Joanna heter hun i hvert fall. Og hun sa at på starten av en ny måned, altså 1. oktober eller 1. november, den første i alle månedene, så ønsker de hverandre god måned. Altså, ha en fin måned. God oktober, for eksempel. Det ønsker jeg jo dere også, og jeg synes at det var en veldig hyggelig ting å si til mennesker man glad i, eller mennesker man møter. God oktober, ikke sant? Skal vi se. Nå skal jeg lese litt her. Ja, hvor bor du? Jeg bor i Oslo, vi i Oslo. Det i Oslo det filmes dette. Skal vi se. Så hils fra meg, det jo noe man sier når man gjerne vil at noen andre som ikke til stede, at man ønsker at de skal vite at man sier hei til dem. Man kan også si hils fra meg og si at. Og da sier man, sånn som på engelsk, tell her I said, ikke sant? Men jeg synes at hils fra meg veldig spesifikt norsk. Ja, eller ta meg på det om jeg tar feil. Men jeg har kun hørt en sånn setning på norsk. Hils fra meg. Sender hilsen til meg, fra meg til en annen person. Ja, nettopp. Du har helt rett. Så ja, det jeg kommer tilbake til, at hils fra meg, jeg vil gjerne høre om man sier det på andre språk eller ikke. Fordi hils fra meg positivt ladet, det hyggelig. Så man vil veldig gjerne hilse for å si hei til en annen person som ikke til stede. Ja, og så vil jeg snakke litt om det å hilse forskjellig. Fordi det finnes jo mange måter å hilse på. Og hilse, det betyr ikke bare hils fra meg, men det betyr jo også hei og ha det og sånne ting. Og når man hilser forskjellig, så mener jeg litt mer sånn god morgen eller god kveld. Sånn som man sier på norsk. Som man sier ha en fin helg. Det kommer jeg til å si til dere når vi ferdige med språkkaféen i dag. Men hvordan sier dere hei og ha det på annerledes måter enn man sier på norsk? Sånn som Joanna som sa at man sier ha en god måned. Jeg ønsker deg en god måned. Og da det bare måneden som det innebærer. Fordi det sier man egentlig ikke på norsk. Det ikke en vanlig ting å ønske hverandre god måned. Så jeg synes at det var veldig hyggelig. Man bør jo si det sånn som man sier god helg, eller jeg håper du får en fin uke. Så burde man jo si ha en fin måned. Men tilbake til å hilse forskjellig. Man, som jeg sa, hilser jo ved å si hei og ha det, men man kan også på norsk si god dag, god ettermiddag, og når man sier akkurat det jeg nevnte nå, med god dag eller god ettermiddag, så ligger det i ordet ha en god. Forstår dere hva jeg mener? Så god dag betyr jo ha en god dag. Forstår dere hva jeg mener? Jeg skal tegne det eller skrive det opp, skal vi se. God dag. Sånn sier man jo god dag, hei, kan man si. Og det innebærer jo her i ha en god dag.
Sier dere noe lignende? Altså, på engelsk så kan man jo si good day, men det kanskje ikke like mye brukt som man bruker det i Norge. Så hvordan sier man hei på deres språk? Jeg kan jo noen forskjellige hei og ha det på andre språk, men jeg synes at det interessant. For eksempel så sier man vel hola, om jeg ikke tar feil, på spansk, eller buongiorno på italiensk, eller på fransk det vel bonjour. Jeg ikke så god i andre språk, men fortell meg hvordan man sier eller skriver hei, og fortell meg hvilket språk du snakker da. Ja, hola eller hola på spansk, det var det jeg trodde også. Det vel en litt sånn allmenn ting å vite. Det noen andre som vil fortelle meg hvordan man sier hei på språket deres, eller god dag? Og så ser det litt ut som at på min telefon at jeg hakker litt, at videoen litt hakkete. Forstår dere hva jeg mener? Oppstykket. Den det for dere også? At det ikke en kontinuerlig video? Si ifra om det noe galt med videoen, fordi det vil jeg jo veldig gjerne fikse opp. Ja, nå det mange som sier hvordan man sier hei på navnet sitt. Så gøy! Men jeg tør nesten ikke å prøve meg på å si det, for jeg vil jo ikke si feil. Men skal vi se? Ja, det ser vanskelig ut. Men jeg så en som sa, skal vi se? Ja, buen dia. Det høres ut som, hvilket språk det? Buen dia. Det ringer en bjelle, jeg husker det, som noe jeg har lært før. Hvilket språk det? Kalimera på gresk. Det visste jeg ikke, faktisk, at det det man sier. Men så det en som sier savadi på thailandsk. Og det interessant, for det har jeg lært en gang, at man sier savadi ka på thailandsk, og så sier man savadi kap om man gutt. Det sant? Jeg litt usikker, fordi det jo også veldig interessant at forskjellige kjønn sier hei på forskjellige måter, sånn som de gjør på thailandsk. Fordi det gjør man jo ikke i Norge. Alle kjønn sier hei på samme måte. Men fra det jeg har hørt, så sier jo på thai så sier man forskjellig etter om man gutt eller om man jente. Det noen andre språk som også sånn? Det jeg også interessert i. Hvorfor det sånn? Jeg har hørt at grunnen til at jenter og gutter sier hei på forskjellige måter fordi det handler om høflighet. Altså politeness, at man gjerne vil være høflig, og det sånn man viser høflighet. Det riktig? Gjerne fortell meg grunnen til at jenter og gutter sier hei, eller takk, eller andre ord på forskjellige måter, med forskjellige ord. Skal vi se. Ja, nettopp, ja. Hvis du gir meg 2 sekunder her, så skal jeg se hva jeg kan gjøre, for nå det flere som sier at det noe galt med videoen. Så jeg kommer til å komme tilbake om 30 sekunder, og så skal jeg snakke med kameramannen som sitter bak kameraet.